Og ellers så hadde vi møter da. Hadde noen møter rett ned på her, ned på Tåsen, et lite brunt klubbhus. Det var sånn midt i uke, møter, hvor de ikke møtte så veldig mange. For da skulle liksom, da skulle være alvorlige da, og diskutere noe. Og det var 11 stykker omtrent som var interessert i det. Og så var det lørdagsmøtene. Og da var det 111 antagelig. Det var i alle fall, da var det en stort oppmøte, men preget av hemmelighold. På godt og vondt, kan du si. På godt fordi det var et møtested. Det var, for mange var jo det det eneste møtestedet. Hvor det var mulig å eksponere seg helt. På vondt, tenker jeg, fordi hemmelighold signaliserte jo det ulovlige og det uakseptable. Så det har alltid vært, synes jeg, for meg et tveget sverd, det hemmeligholdet. Og i dag så er det lett å le litt av det. Jeg vet jo at mange liksom himler med øynene og var det nødvendig. Ja, det var nok nødvendig den gangen. At det er unødvendig i dag, det er jo bare veldig bra. Vi skulle til Bekkelaget, Bekkelaget stasjon. Der skulle vi gå av. Det var alt vi visste. Vi skulle ta et bestemt tog til Bekkelaget og gå av der. Og så ble døren åpnet, og så presenterte jeg meg, og så ble døren smelt igjen. Og da brukte du ditt eget navn? Ja. Ja. Og det var livsfarlig, vet du. Ja. Du vet, ingen opptrådte under fullt navn. Det gjorde du på denne medlemssøknaden din. Og den ble jo... gikk i velve med all slags hemmelige greier, vet du. Nydelig, nydelig lokale som da roklubben hadde ut mot Oslofjorden, ikke sant? I den ene enden så gikk man inn på festlokalet, og på den andre enden så hadde man båtene som man da, ikke sant, som de, klubben brukte. Så ble det åpnet en sånn liten sånn dørsprekk, sånn. Og der, innenfor der så jeg en litt sånn pent antrukket mann med liksom en sånn silkevest og veldig sånn. Og så sier «Ja, her har jeg to nye damer til deg, Gerd», sa hun. Og da, hun het Gerd da. Så det var ikke en mann. Det var en dame fullstendig kledd som en vakker herre. Og så gledde hun oss da. Til, og da kom vi inn i selve rommet, og da var det masse sånne runde bord og langs med veggene da. Og så var det ett bord som liksom var damebordet, alle de andre, altså 9 herrebord omtrent, og 1 damebord. To menn går og tar seg en øl på gang, eller en øl på Bristol, eller en øl. Altså, en dame kunne ikke gå alene og gjøre dette. Og hvordan skulle vi komme i kontakt med hverandre? Ja, det var liksom så, det var så helt normalt. Det var helt greit. Jentene danset med hverandre. Og det kom vel også noen tårer, tror jeg. Det er liksom at endelig så har du funnet et sted, ikke sant? Du er ikke alene. Forbundet leide, ja. Og helt anonymt. Dette var helt anonymt. Dette var... Man var livende redd med god grunn for å miste lokalet. Det var veldig pene menn. Veldig pene menn. Og veldig ålreite damer også, men de hadde drukket så veldig mye. Det, jeg må si det at noe av det som jeg var mest overrasket over, ettersom da lokalet fyltes, det var det akkurat det samme. At folk så helt normale ut. Men noen unntak, sånn som hun som ble kalt skipperen, altså virkelig, altså var en tidlig butch-type. Plutselig gikk lyset. Og homsene, de kysset, og de, ikke sant? De skrullet og kysset, og, ikke sant? Altså, og jeg tror både Marit og Vigdis var, Marit Rensvoll og Vigdis Munkholt, jeg tror begge de to satt i styret på det tidspunktet. Og de tenkte, å herregud, hva gjør vi nå? For dette var jo krise. Og så kommer vaktmesteren, ikke sant? Skal begynne å få på lys igjen. Hva skjer? Men han hadde bare brøyta seg gjennom hele lokalet og hadde tilsynelatende ikke oppdaget noen ting. Du vet, altså, og det er jo merkelig å tenke på, du. Veldig merkelig å tenke på. Men da jeg
ble medlem av forbundet 48, så hadde transvestitter ingen adgang, bortsett fra en gang i året. Altså, de var medlem hele året, ikke sant? Men de fikk ikke komme på festen i Kvinnetøy. Det fikk de lov til en gang i året, og det var i februar når vi hadde karneval. Dette var jo enda før liksom, man hadde unisex clothes og sånn, altså at, jeg mener, tilfint, sånn som vi også da, hadde jo på oss skjørt. Altså, det var utenkelig å gå i selskap i bukser i midten av 60-årene. Det forandret seg i og med 68 og oppover. Så fikk du disse buksedressene og miniskjørt, eller sånn skjørt som faktisk var bukser, og masse, mye større frihet i klesdrakten. Efter det så ble det jo snarere, ja. Og der husker jeg masse. For det var jo liksom et flott sted, ikke sant? Det fint sted å komme ut der, og jeg husker jo Kim, og var jo med der, og der hadde vi jo masse show, ikke sant? Hva for show da? Willy Mikkelsen, han holdt på med show for å samle inn penger til forbundet, til et husfond, ikke sant det? Og jeg husker blant annet, vi hadde mange spennende gjester. Blant annet Wenche Foss var jo der, og underholdt, ikke sant? Og det var jo veldig artig da, ja. Så, men der var vi da samlet både jentene og guttene, ja. Det var der danset altså de guttene, eller unge mennene med hverandre, i helt tradisjonelle herredresser. Slips og skjorte og den der mannsuniformen, som jo fortsatt rår. Så det var veldig rart å se, rett og slett. Du har aldri sett det før. Men da tok vi bussen, og det er en veldig artig episode, husker jeg. Vi tok jo da bussen ut til Snarøya, ikke sant? Og når vi nærmet oss Snarøya, da, så begynte da noen av oss å gå av, ikke sant? For ingen skulle jo vite. Sjåføren skulle jo ikke vite hvor vi skulle, ikke sant? Så da ble det å stoppe på 2-3 holdeplasser før Snarøya. Og så husker jeg efter en tid da, husker jeg, så var det noen som skulle til å gå av. Og da husker jeg sjåføren stopper, og så roper han bak i bussen at bare sitt stille dere, for jeg vet hvor dere skal alle sammen. Så bare stille, det er helt greit. Ja. Og da, guttene, vi satt oss jo ned og var stille og rolig. Men det var jo også den tiden hvor vi var sammen, guttene og jentene. Vi var sammen. Skulle vi ut på byen, så gikk vi hånd i hånd med guttene, ikke sant? Arm i arm. For da var vi trygge. Dem var trygge, og vi var trygge. Så det var en veldig fin tid, ja. Men det var jo også en annen grunn til det hemmeligholdet, og det var at selve organisasjonen var jo ikke lovlig. Altså det var et organisasjonsstopp der. Altså vi fikk ikke lov til å organisere oss. Og når det forbudet ble opphevet, det var vel på den tiden, tror jeg, at annonsene skiftet formulering fra å være Foreningen for by og bygd til å bli Det Norske Forbundet av 1948. Da var det liksom, det var den skranken da, i alle fall. Alt var så hemmelig. Det var ulovlig. Ja, hvis man kan si det. Det var jo ikke ulovlig for oss jentene. Men vi følte allikevel denne hemmeligheten, ikke sant? Vi måtte, gikk vi ut på en pub eller restaurant, eller, ikke sant? Var vi alltid sammen med noen av guttene, ikke sant? Ja. Det var bare sånn. Og så var vi var lojale imot guttene. Vil jeg si i dag, ja. På hvilken måte da? Nei, vi visste jo det at de hadde veldig mye trøbbel. Vanskelig, ikke sant?
hvilken måte da? Ja, altså det ble jo, hvis det gikk tilfeldigvis sammen, kanskje et par stykker på gaten, så ble det jo ropt efter det, ikke sant? Alt det der og der. Og det visste jo også vi jentene om, ikke sant? Så vi var veldig mye sammen med guttene. Ja. Så det å være vi litt var, sånn bomsete var verre enn å være en litt sånn ja, guttete jente? Ja, ja, det var det absolutt. Ja. Det kan ikke sammenlignes. På den tiden så var mange av gutta som var feminine. Og jentene var noen ordentlige traktorlesper, altså. Det må si det. Det var lite attraktivt der. Men Marit var litt liten, veldig feminin, hadde permanent og stilte på møter på Ormøya i blomstrete sommerkjole og høyhælte sko. Og så hadde vi hver vår tørn da med å være dørvakter, liksom passe på at de rette kom inn. Og så kom det en kar da, som kanskje, han hadde, kunne ikke ha vært der før, men han var nå akseptert som gjest. Og Marit åpner døren, ikke sant, og så står hun der med krøller og blomstrete sommerkjole og er feminin som bare det, og jeg tror han ble så forfjamset. At for å liksom, og så turte han jo ikke si hvorfor han kom da, eller spørre, så det var han som visket ut av sånn, åtta selv. Det var en god del drama, ja. Var du involvert i det? Nei, jeg var ikke det. Nei, jeg var ofte den som gikk imellom. Ja. Ja. Men det var jo som hun sa, at guttene de drakk og gråt, og jentene de drakk og slåss. Ja. Det var en del av det, dessverre, det var det. Men jeg tror det var fordi at det var jo så mye følelser, ikke sant? Som kom i dette her, ikke sant? Det var jo det, ikke sant? Ja. Du fant en som du syntes veldig godt om, ikke sant? For da som kjæreste. Og så var det også kanskje en annen også som ville ha det samme menneske, ikke sant? Så gikk jo ikke det da. Neida, men det var en del, det var mye drikking, det var det. Dessverre så var det mange som drakk litt for mye, ja. Men der har man det igjen, hvorfor drakk Jeppe, ikke sant? Ja. Og jeg tror veldig mange drakk litt for å få litt mot, for å tørre å nærme seg et annet menneske, ikke sant? Så tok man litt ekstra, ja. Men personlig så slapp jeg det. Jeg var ikke i det drikkepresset. Jeg var ikke det, nei.